så snäll! Sänk vapnen! Och kommandon! Och kommandon! Solveig! Det är ingen kommando. Det är dotter mig. Meine Tochter! Lastebilarna. Inte en droppe. Förstår du? För dig, du måste dra. För din säkerhet. Mamma, inte gå. Du måste överlämna. Ringer deg, mamma. La meg bli med. Du må fortsette fremme med deg. Vakna upp! Solveig, vakna upp! Som du kan se i de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet.
Millioner av liv ligger nå I dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun yngre enn hun tror hun og hun bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn avhengig av at vattnet aldri når Tyskland.